Da skal vi få opp Tony Løvseth. Du er nordisk energidirektør i aluminiumsgiganten Alcoa. Du skal over i ny stilling i Energi Norge etter hvert, og du sitter også i styret i Norsk Klimastiftelse. Men grunnen til at vi ville ha med industrien, er jo det at industrien trenger mye fornybar kraft hvis den skal avkarboniseres. Og kraftens andel av energiforbruket må økes formidabelt, og tilgangen til fornybar kraft, som holder en lav nok pris, for det er også snakk om kostnader her, det er viktig for at kraftintensiv industri som du representerer skal på en måte kunne avkarboniseres da. Så du skal nå fortelle oss litt om hvorfor er aluminiumsindustrien sterk tilhenger av at det bygges flere vindmøller i Norge? Alcoa som den andre aluminiumsprodusenten i Norge. Vi har vært eid og drevet aluminiumsverkene i Mosjøen og på Lista helt siden begynnelsen de siste 10 årene som 100% eier. Norges nest største kraftforbruker med de to smelteverkene. Kraft er viktig for aluminiumsindustrien, og Alcoa har allerede, og står frem og sier hei, jeg heter Tony, jeg er for norsk vindkraft. Vi har vært ute og kjøpt og skal kjøpe all produksjon fra 3 av de store vindparkene som nå er under bygging. Norsk aluminiumsindustri er den største utslippskilden på land i Norge. Enkeltutslippsindustrien da. Det er ikke fordi at aluminiumsproduksjon er veldig utslippsintensivt, veldig CO2-intensivt. For hvert tonn aluminium du produserer, så slipper du ut ca. 2 tonn CO2. Det er for ille. Vi jobber med saken. Det skal bort. Vi tror vi har en løsning på det. Men det er ikke der det er. Hvis du sammenligner med stål og sement og andre, så er det helt andre tall. Men vi er ekstremt kraftintensive, og det har vi til felles med ferrolegeringsindustrien, silisiumsindustrien i Norge, som av gode grunner da, er godt representert i Norge. Så årsaken til at aluminium er stor utslippskilde i Norge er for at vi har ekstremt mye aluminium med tanke på hvor mange innbyggere det er her i dette landet. Vi bruker, litt avhengig av teknologi og hvor gammelt verk det er, mellom 13 og 16 megawatt per tonn aluminium som blir produsert. Og hvis vi er litt snill med kullkraftprodusentene, så kan vi si at de slipper ut 1 tonn CO2 for hver megawatt de produserer. Det vil si, litt avhengig av hvilken kraftsystem du er, og hvor effektiv de kullkraftverkene i det kraftsystemet er, at et smelteverk, et aluminiumsverk i Kina, slipper ut 10 ganger så mye CO2 som et norsk smelteverk som er basert på fornybar energi. For vi har ingen CO2-utslipp på vårt energiforbruk. Derfor er vi i Norge, og derfor må vi fortsette å være i Norge. Fra 2018 til 2023 så kommer aluminiumsproduksjonen i verden til å øke. Den vil øke i lang tid fremover, fordi at aluminium er et produkt som det blir større etterspørsel etter. For det er lett anvendelig og skal brukes i mye av den nye teknologien som kommer. 60% av den veksten, det som er under utbygging nå, kommer i Kina. 60%. De smelteverkene som nå er under bygging i Kina, og da vil jeg ikke engang tenke på de ferrosilisiumsverkene som er under bygging i Kasakhstan, som integrerte brunkullsverk. Det som nå bygges i Kina, som kommer til å være oppe og stå i løpet av 2023, det tilsvarer 5 ganger norsk aluminiumsproduksjon. Utslippene fra de verkene som nå er under bygging i Kina, tilsvarer det dobbelte av de totale utslippene i Norge. Vi har kjempeløst, altså norsk aluminiumsindustri, norsk kraftintensiv industri, ønsker å være med og ta opp kampen og vinne den konkurransen om de voksende markedene. Vi ønsker å produsere her, fortsette å produsere her, vi ønsker å tiltrekke oss investeringer, vi ønsker å produsere mer av disse produktene i Norge. Men vi er altså da kraftintensiv. For et gjennomsnittlig aluminiumsverk så er kraftkostnadene er 30% av kostnadene. I motsetning til de andre råvarekostnadene vi har, de andre råvarekostnadene, det er globale markedet. Like kostnader for alle, uansett om du opererer i India, eller om du opererer
i Norge. Vi kjøper dem på globale børser. Kraft er en lokal kostnad. Det er sånn, og i og med at det vi selger, aluminium, handles jo også på de globale råvarebørsene. Vi får samme prisen alle sammen, uansett hvor vi produserer. Så vi kan ikke si at hvis kraftprisene stiger i Norge, så kan ikke vi legge på prisen på aluminium. Vi får den samme prisen. Så den kostnaden vi har på kraft, det er det som er avgjørende for hvor konkurransedyktig et aluminiumsverk er. Og marginene og konkurransen er knallhard. Det er bittesmå marginer. $10, altså hvis vi sier at aluminiumsprisen er $200 per tonn, så $10 pluss minus i kostnader, det er det som avgjør om du har en posisjon på den globale kostnadskurven som gjør at du trekker til deg investeringer for fremtiden, eller om du kun får vedlikeholdsoppgraderinger og bare kan fortsette å produsere til verket er ferdig, altså brukt opp, så å si. Og det er også en veldig liten vei da over til at du faktisk blir lagt ned, som dessverre har skjedd med to av våre smeltere i Spania i år. Det går ikke om å produsere aluminium på spanske kraftpriser. Eller at du har en så god posisjon at det faktisk blir satset i det der, og man kan bygge opp kapasitet. Så kraftpris er kjempeviktig. Det er det ene som skal telle for at vi skal kunne vinne i denne konkurransen. Og nå er vi altså i en posisjon i Norge at vi har fantastiske vindressurser. Teknologiutviklingen og kostnadsutviklingen har brakt oss dit at den billigste måten i verden nesten å produsere kraft på er å bygge vindkraft nord i Norge. Det er jo helt fantastisk. Det vi visste, det Lars-Henrik visste her til å begynne med, det er jo at altså, kraftprisen trenger ikke å bli veldig høy før at det vil utløse nye investeringer i vind. Den vissheten om at dette er mulig, vi sier ikke at alt skal bygges ut samtidig, det går jo ikke an, det er jo ingen som gjør, da får jo ikke investorene inn pengene sine, men den vissheten om at så snart kraftprisen kommer over et visst nivå, så vil det kunne utløse nye investeringer i nye kraftverk, at vi har det potensialet, at vi på en måte, den trusselen om at kraftprisen kan bli så høy, at vi ikke lenger kan være her, at vi ikke lenger klarer å trekke til oss investeringer, den er borte. Vi lar det skje hvis det blir mulig å bygge ut vind fremover i Norge. Så for oss, for kraftintensiv industri i Norge og fremtiden der, så er det som har skjedd på vind den beste nyheten på mange, mange tiår. Og med det er det også den beste nyheten for våres mulighet til å bidra i den globale klimadugnaden. Til Toyne, du skal være med etterpå, og så bare et spørsmål til deg før du går ned. Du skal være med etterpå i en kort diskusjon her, men dette med kabler er også et tema her. Hvis man bygger kabler til utlandet og selv, hva gjør det med strømprisen i Norge? Hvis man bygger flere kabler, risikerer man da at prisen blir så høy på strøm at dere allikevel ikke kan være her? Nei, det er jo det som er så fint med, eller altså, for å si sånn, offisielle posisjon til norsk industri er jo at den kabeldiskusjonen blir så stor, det er jo som de sier her, altså vi har hatt forbindelser til omverdenen i alltid, i hvert fall i mange ti år. Der er nye mellomlandsforbindelser som er under bygging, og den offisielle posisjonen, og det eneste prosjektet som det egentlig er snakk om her, skal ikke, er NorthConnect, som nå er etter konsesjonsbehandling. Og der har Norsk Industri sagt, og der har Statnett sagt, at det kan kanskje være lurt å vente litt med den, til vi vet hva slags effekt det som nå er under bygging får på kraftsystemet, og til vi vet om vi faktisk har muligheten til å ha en gunstig kraftbalanse fremover. Men for øvrig, altså, industrien har et veldig rolig forhold til akkurat det. Det er mye debatt for et så lite prosjekt, og det er jo nettopp ikke sant, dette at du har det vindkraftpotensialet som vil virke. Altså det vil rett og slett legge et slags sånn tak på hvor høy kraftprisen kan bli hvis man får lov til å bygge det ut. Supert, takk skal du ha. Applaus til Toyne Løvseth.